Hvordan var det å spille på Aspmyra da? Nei, det var så ut som det var et helvete I første omgang, men Glimt var gode, men jeg selvfølgelig mer skuffet av hva vi byr på I første omgang, for da byr vi på ingenting. Da alt som må ligge I bånd I en fotballkamp, det ikke til stede. Innsats, duellspillet, flytte bein, aggressivitet, ingenting da det stemmer. Og I andre omgang så blir det egentlig motsatt. Da jo vi som best, men da jo litt av løpet kjørt selvfølgelig, så det blir en veldig dårlig kamp for oss, men beholdningen får være at vi klarer å snu de pausene og gjøre en akseptabel annen omgang. Men første omgangen begredelig. Hva gjorde de første 25 minutter med andre gangen som gjorde at dere var mer I kampen? Ja, det som jeg sier til den andre journalisten her, at det jo ikke det at vi gjør, kan du si, forandringer på formasjoner og sånne ting. Det ikke der det ligger, om du spiller 4-5-1 eller 4-4-2, 4-3-3, det ikke der det ligger, men hvis du ikke har intensitet, aggressivitet, alle de tingene som må ligge I bånd, innsats som må ligge I bånd, hvis du ikke har det, så vinner du ikke fotballkamper. Og det hadde vi I andre omgang, og det tok vi tak I pausen. Så beholdningen får være at vi klarer å komme tilbake I andre omgang og stå frem som et ordentlig fotballag, for det var pinlig I første omgang. Det utrolig jevnt I AD-kollegaen fra Erik-plass til førsteplass. Ja. Har noen betraktninger av det? Eller? Nei, altså det jevnt som du sier, og det kan godt hende vi ligger på nedrykksplass nå, men det langt igjen til slutten av oktober måned, så når du kommer I sånne situasjoner som flere lag I, at det brenner litt under beina på deg, så det I hvert fall viktig at du jobber med det du har tro på, ikke tror at du skal finne på så masse annet rart, for du tror at det løsningen, så den kampen her som ga egentlig et ganske godt svar på det, at du må ha ordentlige ting I bånd først, og ikke begynne å tro at det å bytte formasjoner og en del sånne ting løsningen, men du må rett og slett ha innsatsen I bånd, det første bud. Ja. Lykke til videre I sesongen. Jo, takk. Ingen måte.